Velkommen til julekalender. I dag det blitt 8. desember, og vi har hørt masse om meteren. Vi skal holde meteren. I dag så har vi besøk av en som kan fortelle oss hvor lang er faktisk en meter. Kom og hils på en fra justervesenet. Da vi kommet til den 8. desember. Vi har tett 8 lys i lysgloben vår og i gjestestolen. I dag har vi Thomas Framnes. Hjertelig velkommen til deg, Thomas. Tusen takk for det. Thomas, du jobber i justervesenet, og det er en veldig spesiell grunn til at vi har invitert deg hit i dag. For du skjønner, nå ser vi jo hver dag på TV, så er det Høie som står frem og sier «husk på meteren». Ja. Og meteren er blitt et begrep på en måte, «husk på meteren». Og vi lillestrømlinger, vi liker å være presise, altså vi tuller ikke med ting. Så derfor er det viktig for oss å vite hvor lang er en meter? Det er jo et veldig godt spørsmål. Er det det, ja? Ja. Bare litt sånn, det er jo egentlig litt gøy det her med hvordan man opp gjennom årene har definert lengde. Så alt fra faraos underarmer til konges føtter. Etter hvert da, så fikk man det metriske og en meter. Og definisjonen på en meter den har jo også endret seg i takt med tiden. Så når du spør hvor lang er en meter, så kan jeg gi deg et veldig nøyaktig svar. Vi vil gjerne ha det. Ja. Ja. Vi har faktisk laget et munnbind på justervesenet. Og der har vi definisjonen. Så definisjonen på en meter er den avstanden lyset beveger seg i vakuum i løpet av 299.792.458 del sekund. Nettopp. Så hvis man får et sånt munnbind, da er vi sikre. Da er det sikre. Jeg har med noen som dere kan få etterpå. Fantastisk. Dette er jo så klart vanskelig å gå rundt og huske på i det daglige. Men så lenge noen har koll på målenheten, så bør det holde. Ja. Og ganske enkelt, når vi nå blir bedt om å holde 2 meter, så kan vi bare gange med 2. Ja. Ja, justervesenet er ikke så mange som kjenner egentlig mangfoldet av hva dere holder på med. Kan du kort beskrive litt hva dere gjør? Jeg mener, i gamle dager så gikk de rundt og passet på kjøpmenn og folk som handlet på torvet, og passet på at de holdt vekt av. Ja, du kan si at mye av grunntanken har jo holdt seg, og jeg liker å si at vi passer på, altså sørger for at, eller bidrar til tillit i samfunnet. Ja. Rett og slett da, ved at folk ikke føler seg lurt i handel, og at man kan stole på målresultater i industri og forskning og sånn. Mm. På laboratoriene våre så jobber det jo fysikere som realiserer disse målenhetene, kalibrerer og sørger for sporbarhet, som vi sier, da, til det internasjonale målesystemet. Og på bakgrunn av den sporbarheten så kan justervesenet også føre tilsyn med de virksomheter som bruker måleinstrumenter i økonomiske oppgjør. Da. Spennende. Ja, det er jo det. Ganske omfattende. Vi snakket om lysets hastighet her. Hva gjør du selv for å finne lys i disse tidene? Du, det er også et godt spørsmål. For min egen del, så jeg som alle andre kjenner jo litt på at det er en rar tid vi lever i. For min egen del så har jeg børsta støvet av noen hobbyer, nemlig musikk. Jeg spiller og har brukt litt mer tid den siste tiden på det, finner mye glede i det. Og så lest en del bøker som jeg hadde på lista. Så du koser deg på din måte. Ja, man må liksom finne sine lyspunkter da. Vi pleier gjerne å si at, til de vi har som gjester her, at hvis du har lyst til å sende en hilsen til noen, eller takke noen spesielt, så er det fritt for dem. Ja. Hva med en takk til alle, egentlig, som er med og bidrar til smittevernsdugnaden ved å følge myndighetenes råd? Så jeg kaller en klapp på skulderen til oss alle. Vi fortjener det, gjør vi ikke det? Det gjør vi. Og da sier vi takk til Thomas Framnes. Mitt navn er Steinar Sivertsen. Og i morgen tenkte vi at vi skulle snakke litt mer om julegrøt.